och ansatte vid den norska skolan. Jeg er samlet her i dag til en av Norges største begivenheter. Og dette så jeg tidlig da jeg i fjor var utvekslingsstudent i USA. Det jeg trodde kom til å bli en veldig ensom 17. mai med hamburger til middag, viste seg å være helt feil. Fordi nordmenn samlet seg i haugevis rundt boder med underholdning. Det var fjordlandshester og lefser, og vi gikk i 17. mai-tog mens vi veivet med den norske flagget. Og dette minner meg litt om vår nordmenns natur. Fordi mens det britiske imperiet ble bygget opp av makt, vold og erobring, så er vi nordmenn ganske fredelige av oss. Det vi gjør er at vi velger oss en destinasjon et eller annet sted i verden, og så flytter vi alle sammen dit på en gang, slik at boligprisene stiger og lokalbefolkningen må flytte vekk. Verden til et enda bedre sted. Gratulerer med dagen, alle sammen. Thank you.
Takk for meg!